Ja. Så må jeg stoppe en heftig diskusjon igjen. Så skal vi begynne med andre grupper nå? Skal vi begynne på den nå først? Kommunikasjon. Hva synes dere? Jeg var på jobb den dagen og er leder for 30 ansatte akuttmottaket på sykehuset i Kristiansund. Og da skulle tidlig vakten, de som jobber til tre, de begynte å rasle med utstyret sitt og skulle gå. For vi skal hente barna innen klokken 14. Da måtte jeg finne for å gjøre oss opp i unge plass. Hvis alle er i skolen, så står jeg her igjen der inne. Det var den dårligste til å ta hunden på senten. Så da måtte jeg være igjen. Og de som skulle komme på aftenvaktet, som begynte å tre, de stod i kø. Bilkø. For da var hele byen rundt om ting, og skulle finne i unga hit og dit. Og. Så den var kjekkert på den der. Jeg står skolerett, jeg. Neste gruppe. Ja, vi snakket om at det var veldig mye tidspunkt å følge av det i den første, i den meldingen. At hvis du kanskje sitter på noe og bare lukker opp og du leser den ganske fort, så kan du plutselig ha det klokka tre eller ha det klokka to. Det har snakket litt om at det var veldig mye tekst og veldig mye folkeslag i følelse av det. Det kan gi foreldre som er i tidsklemma, som har masse de skulle de har gjort. Gi deg litt av mulighet til å spekulere i tidspunktet. Hvor lenge kan de drøye det før de kan det? Vær så god. Vi snakket vel litt om det samme, at det var kanskje litt mye tekst sammenhengende, så det kanskje kunne være litt punktvis. Utforming av av teksten og hvordan den blir sendt ut og som blir formidlet. Det er bare en setning der for tekst. Det er jo enn det ingen barn blir sendt alene hjem til skole og barnehage etter klokka 14. Punkt om. Det er ikke noe mer du trenger å hylle om. Nei, det er kanskje ikke det. Det var greit å vente at skolen er åpnet. Ja. Så er det noen som tenker, ja, men sitter jo med flere på skolebussen da. Ja, det er akkurat det. Behov for informasjon, men mer ordnet former. Klar beskjed. Ja. Det er ikke så veldig interessant at den klokker seg til 15, da det totalt har ingenting å gjøre, spør du hva? Hvorfor ikke? Nei, for hva er så viktig det da? Men det er akkurat det klokka 15. At den forventer å ram klokka 15. Ja, men jeg synes at det er viktig. Det er ikke så viktig. Nei, bare det jeg tenker er at jeg vet ikke, men dere er ikke vant med ganske mye vær. Det kommer fort, det gjør det i hvert fall der hvor jeg kommer fra. Og ofte så kan det være uforutsett, ikke sant? Og hvis vi antar at et vær skal komme klokken 15 og slå inn, den kan komme inn klokka 2 eller klokka 12. Du vet aldri. Så i utgangspunktet, når var meldingen skrevet? Når venter vi at det skal skje, og er det realistisk at vi skal ta hensyn til klokka der, egentlig der og da? Og hvis du begynner å sende barn hjem klokka 2, eller før 2, og det slår løs været da, da har vi jo egentlig gjort noe helt Jo, men meldingen gikk jo ut på at han fikk beskjed om at det kommer klokka 13. Det er jo 15. Ja, men spørsmålet var vel om hun kommer her, da. Altså, det kan jo komme før. Men for å, jeg hører jo at det er jo nesten like mange meninger hen som det var da inntil oss, hva som skulle stå i en sånn melding. Men det som skapet kanskje mest hodebry for oss,
Ja, den skal. For den var ikke kommunisert ifra oss. Eller kriselesen, for den var det oppfordring til barna, eller til foreldrene til å hente. Og første, det er en av de læringspunktene, jeg kaller ikke feil, for det er ikke noe som heter feil, det er læringspunkt. Det er jo det at når skoleansvarlig i Kristiansund kommune sender en melding, vi har system så de kvitterer på det, at vi sender på et sånt varslingssystem, og alle som har da barn i skolen, har noe som vi har fronter, dere bruker fronter også. Vi har et system der vi har alle opplysningene på hvem som skal ha meldinger og sånne ting, i foresatte til barn. Den første feilen vi gjorde igjen, var at den meldingen var ikke standardisert til enestlederne eller rektorene som sendte ut meldingen. Så vi fikk et virvar av meldinger som gikk til alle skolene, og vi har ca. 22 av dem, tror jeg. Ja. Nei, 22 barnehaver, og så er det vel en 12 skoler, er vel. Ja. Og det blir veldig mye foreldre. Og ingen skole gjorde det likens. Det er vårt ansvar. At når de blir pålagt å sende ut en sånn melding, så skal den standardiseres ifra oss og kvalitetssikres. Og vi skjønner jo i etterkant at det ble kø og sånne ting når du får en sånn melding. Og det begynte jo da, den meldingen som er etterpå henne, var jo da at det var rykta om at bruen skulle stenges. Ja, det stemmer det at vi snakket om å stenge bruen. Men det mente vi at det var kommunisert såpass bra at det var jo mer flere meldinger som enn det jeg har tatt ut enda. Stod ikke det i TK? Jo da, det stod i TK også. Og at de skulle stenges klokka to. Ja, for det var en kilde ja. Til informasjonen. Ja, ja. Ja, ja. Og klart, da har vi dere en stor gruppe her nå, som da har forskjellige syn på hva som skal kommuniseres ut. Hva, og vi kommuniserte det vi trodde var rett i den handlingen. Og da er jeg tilbake til den startsmeldingen. Da. Nå ser dere hvor farlig det er egentlig å begynne å trykke på den store knappen. For vi setter et fryktelig stort apparat i gang. Og du som var på klinikken, det var ikke bare du som opplevde at det ble folketomt på kontorene, for det opplevde i kommunen også. Og da har du 1800 ansatte, og så mange begynte å fore dit og dit. Og ja, nei, det var ikke noe folk, så låste han bare døra og fore hjem. Så det, vi hadde noen utfordringer av den. Og enda så blåste ikke. Det blåste ikke en tøddel. Finvær overalt. Da liksom var opp en tur til politiet og hadde en dialog med det også, med dem. Og dem også, de hadde jo fått inn de folket som med Telenor og E-verk og sånne ting, og de satt standby. God kaffe hadde de oppe igjen, og ja, ja, men det var ikke noe inn. Og så ser vi gjennom loggen litt, dere skal få se den litt etterpå. Så har vi kommunikasjon innad i kommunen. Jeg sitter ikke og fingransker den hjemmesiden ofte innom den av og til. Men dagen før klokka 7 så hadde informasjonslederen vår fanget opp en melding. Så han har lagt ut på hjemmesiden av Facebook. Det var dagen før. Og det er at noen har fanget opp, og fylkesmannen har lagt ut en melding. Som vi, jeg visste ikke noe om det. Så før vi gikk inn til stabsmøtet. Så det er liksom, hallo. Så den har vi noe å forbedre på kommunikasjonsbiten. Og det ble gjort så at alle sånne fylkesmeldinger blir lagt ut da på, den går på, automatisk på e-post, men når jeg får den e-posten så får jeg også et SMS-varsel.
så det hølet i barrieren har vi lukket. Det var det er da holdt på å si utvalgte. Men det er da kriseledelsen. Så vi er i stand til å tyde den kommunikasjonen som ble sendt ut og da tar tak i det med en gang. Og så har vi et sånn ordnet system at den første som leser meldingen svarer at den er mottatt, og så blir det sendt på en ny runde, så at alle vet at det er mottatt. For den hadde vi en stor svikt. Og det er bare å legge seg flat med en gang, så det tok kvinne ut seg selv etterpå når dere leser loggen. Men jeg tar opp dere hen for at det er ikke alt som går knirkefritt. Det er, og det er stort apparat vi setter i gang, og da er vi litt forsiktig med å gjøre det. Den har vi jo da, etter klokka to, kommer vi ikke til å sende noen unger ut. Alene. Ja, det er liksom... Det gjør det. Ja. Nei, ja, det har det tak i Kristiansund kommune, altså, det er skoleplikt. Ja. Men det, vi kan flirte av det nå i etterkant, men akkurat når du får sånn i trynet, og så ser du noe smart, så er det ikke sikkert det ser like smart ut etterpå. Når vi har da kunnskap om hva som skjedde og ikke skjedde. For det er jo etterpåklokskapens navn. Men jeg sa jo det under foredraget, og at vi har et handlingsrom. Og det handlingsrommet vårt, hvis du ser tidslinja da fra klokka 7 og fram da utover dagen, så blir det mindre og mindre til den forventede hendelsen skjer. Og jeg skal jo også si at spenninga i kriseledelsen ble til å ta og føle på etter hvert. Så han pappaen til Lukas, like etter klokka ett ja, ble Lukas hentet av pappa Thor. Ja, jeg trenger ikke se navnet. Pappa møtte opp i barnehavene langt tidligere enn planlagt. Jeg ble ringt opp fra barnehavene, ja. De fortalte at det var meldt orkan, og jeg måtte komme og hente sønnen min, forteller han. For vedkommende var ikke dette noe problem, han hadde fri fra jobben i dag. Og han roser kommunen for at de har tatt varslene på alvor. Det er veldig bra. Kriseteamet har jo sagt at dette er alvorlig, men jeg tar det rolig. Vi vant det hardt vær. Jeg husker godt nyttårsorkanen som slo hardt til her, sier vedkommende, mens han holder Lukas i armen. Liksom, når du får den, så skjønner du hvorfor du holder på med den jobben. Det er jo da innbyggerne du skal sette i høysettet, og så kan du drite i dem som da, nå snakker jeg rett ifra Lavra, dem som er kritiske og sier at jeg har blåst den før. For nå skal vi gjøre det. Vi er satt den for å gjøre. Men, kjempeartig. Kuaen hen. Og Atlanterhavsveien. Og heldigvis så kom jo den vinden, da. For vi hadde jo da vi hadde køene og problematikken den. Og vi hadde jo sendt melding til alle skoler og barna og at skal hente sånn og sånn. Vi hadde jo virkelig lagt egget hvis ikke jeg har kommet i vind. Ja. Så når den der jeg satt i siste stabsmøte til politiet, det var vel sånn kvart over tre, fem på halv fire og sånt, så kom vind med et brak. Ja. Bør jeg
kanske tänkt på att ha ett större vindu och hängt ovan på nästa gång för att slippa kö. Jag vet inte. Jag vet inte. Ja. Ja. Vad var den problemstillingen? Ja. Jag tänker så tidens krav, det är en viktig aktör i det här då. När de blir en sån kallar ryktespredare, det är ju inte officiell information om att det vurderar att stänga bruna är självklart något som det får göra, men det är inte tagit någon beslutning. De blir alltså sittande och lage kaotiska tillstander. Och det är då alltså det med det de inte har kontroll på. Är det något de har diskuterat efter på hur det där ska kontrolleras bättre och så sammen med tidens krav, de er jo ansvarlig for mye av det trafikkaoset der, det er de alene ansvarlig for. Fordi det er den kilden de fleste i dag med mobiltelefonen vil gå til for å se mer informasjon om nærheten. Vi, for å svare bare direkte på det spørsmålet, så tok vi en telefon til tidens krav. For vi følger jo media, vi også. Og de gikk inn og demonterte. Jeg har ikke henne, men da gikk de inn og så gå for å se siste oppdaterte hendelse eller nyhet, så gå inn på Kristiansund kommunes hjemmeside. Og de tok den altså, og de beklaget sterkt at de da laget en del styr. Men det varer vel helt til neste gang, og så gjør vi like en siden. Ja, det jeg tenker på. Ja. Jeg går til TK når jeg skal prøve å få informasjon, selv om jeg vet at journalister er noe journalister, men jeg velger noe likevel å ha... Håper i hvert fall at de skal ha en viss troverdighet, og da må de oppføre seg på den måten også, så det å ta inn de som en del av beredskapstankegangen, de er en viktig informasjonskilde da, i en situasjon. At de er sitt eget ansvar bevisst, det tror jeg ikke de er. I dag så handler det mest om å være kjapt ute med informasjon, mye kjappere enn Brunsvik er jo liksom en sikkerhet. Ja, hvis vi var ferdig, ja. Ja, etter hendelsen har dere oppdatert hundsanalyser av dere. Dere har sikkert fått noen viktige læringspunkt med den her. Jeg kan... Meldinger ut og... Ja, ROS-analysene har vi ikke oppdatert. Vi vet at det kommer storm. Vi vet at vi ikke kan gjøre noe med den vinden. Så den står den som en trussel. Og da er det beredskapsplanen vi har oppdatert. Så at vi har, fikk jo veldig mange læringspunkter her, som du kan faktisk bruke på mange hendelser fremover. At vi ikke trenger å gå rett i den blemmen som vi gjorde, etter vår mening at det var blemmen, men vi fikk jo god hjelp av andre til å få til blemmen også. Så, men når stengningen av brua, jeg sa at jeg skulle komme tilbake til det, og nå tar jeg den. Det var ikke innlysende at det var Kristiansund kommune som hadde ansvaret for stengning av brua. Vi diskuterte det opp på LRS, for den hadde vi jo Vegvesenet hadde noen krimi dit også. Og da kunne de fortelle oss det at det var byingeniøren i Kristiansund kommune som hadde tatt på seg vedlikeholdsansvaret for veiene i Kristiansund og da bruen, da med sprøyting og alt sånt. Og da lå ansvaret til byingeniøren, da Kristiansund kommune. Det var en helt ny oppdagelse for oss. Det visste vi ikke noen ting om. Ikke byingeniøren heller. Hvem var kilden for det? Kilden for den kunnskapen? Ja, det var Vegvesenet. Som da kunne presisere det. Ja, jeg ser jo at Vegvesenet har, også byingeniøren har stengningsorgan. Hvis det henger sammen med det vedlikehold som han har påtatt seg, ja. Eller en tildel. Men hvis det er samfunnsnød og evakuering, så er jeg ikke enig i det rettslige syn. Nei. At byingeniøren er den eneste som kan treffe en beslutning. Nei, så klart hvis det er fare for liv og helse, så er politiet inn. Og jeg var jo 110% sikker på at det var politiet som skulle ta den beslutningen. Men det... Politiet greier dem også, for at de sier at, ja, men... Dere har vel likevel det, dere tar det. Dere har ansvaret ellers, så da kan dere ha det nå også. Ja, okay. Ja, greit nok. Men bare at hvis, når vi fikk beskjed om at vi hadde ansvaret, så tok vi ansvaret. Ja. Og det er viktig. Og det som var kommunisert gjennom media og den biten, at de skulle stenges klokka 2. Det så vi ikke noen grunn til.
Vi hadde sagt at vi stenger bruen når behovet melder seg. Og vi er jo forskjellige som mennesker også. Det jo, var jo da forskjellige mennesker som hadde ansvar for bruen. Og vi fikk litt sånn småpanikk når vi stengte Sørsundbrua. Da blåste vel, når vi stengte, så blåste vel den sånn litt over 30 meter i sekundet. Og vi hadde vindballer oppe den, og på det sterkeste kastet så var det 44 meter i sekundet. Og da er det skummelt. Vi hadde flyttet over brannbiler over dit. Erfaringsmessig så er det greit å ha en på innlandet hvis det skjer noe. Selve vinden i seg selv er jo ikke det verste, men hvis vi får en brann i et sånt inferno, eller i sånn vær, så blir det et inferno. Og da gjelder det med å ta brannene fort, og da spreder vi oss. Den Nordsundbrua ble jo stengt etter hvert ennå. Den mente vi selv at vi stengte for sent. Det var en liten hendelse ute på brua, som ikke er kommunisert med aviser og sånne ting, men det var en dame som gikk ut av bilen oppe på brua, og vinden tok tak i henne og slengte over og mot rekkeverket, og den ble hengende. Nei. Hun kom seg ikke inn ifra. Nei, det var et eller annet. Ja. Jeg vet ikke. Men klart, det er jo alvor da, når du da blir hengt opp på dette veggen, og den blir du. Så, og det var litt sånn holdning fra i hvert fall et par som skulle stenge i bru, det var at de skulle vente og se hvordan det gikk. Altså liksom, da mener jeg at de har mistet noe viktig. Du venter ikke og ser om det går bra. Da er det stengt. Så klart, i etterkant så kan vi jo flyre til det, men der og da så var det rammet alvor. Og vi lærer av det. Har du vurdert å ha sånn målere på alle broene? At det så store vindhastighet, så stenges broene automatisk for å forhåndsvarsle innbyggerne i Kristiansund? Nei, vi har faktisk ikke vurdert biten den for... Med den kunnskapen jeg har om det nå, så er det vel faktisk første gang at alle tre bruene er stengt. Så det var en... har jo ikke skjedd før. Og det har jeg nå virkelig fått hørt da. At vi tåler ingenting lenger. Så, men klart, sum summarum, så når fylkesmannen sier det at den 12. desember 2013 var den tryggeste plassen i fylket, det var Kristiansund. Det var mindre innmeldte skader enn på en vanlig dag. Og da har jo egentlig vi gjort jobben vår, synes jeg. Men... Stenge på grunn av hver dag. Ja. Men det er klart... Ja. Men hvis dere ser fra starten av da, hele hendelseforløpet, nå har dere, noen av dere har jo opplevd den biten selv, kanskje satt i de bilene hen, og irritert seg litt over den forbaska kommunen som gjør sånn og sånn. Det ble så jo ikke helt tatt ikke, og sånn og sånn. Men nei, det gjorde ikke før med orkanen i 2019 heller. Nei. Det var ut på natten ja. Der, og det var så fint å stille, ja. At det trodde ikke noe som helst. Nei. Det sånn at det stod på meg. Ja. Så det kan komme fort. Ja, det kan det. Jeg tror at folk er klare over det seg. Nei, jeg tror ikke, men det er en utfordring da, å få formidlet det til befolkningen. Men så er det jo det sånn at inni kriseledelsen, når vinden kom, så var det en sånn... Da viste det at det vi har gjort, da kunne vi slå oss på brøstet og si at det var rett. Jeg prøvde å rekne litt på det, for jeg så det til under første møte med rådmann og ordfører, at det er jo ikke sikkert at vinden kommer helt til oss, og at det blir så kraftig. Nei, men da får vi jo seg god øvelse til en 10-15 tusen. Ja, men bare på kostnader til Kristiansund kommune, med ansatte som gikk hjem og alt sånt, og stengte skole og sånt, så er vi godt over 500 tusen bare oss. Og hva vi har påført samfunnet av kostnader, det er jo faktisk ingen som vet. Så
Så det blir sånn kost-nytte bit som du må ta inn og tenke litt på. Så kommer ikke prisen på et menneskeligg da? Ja, det vil jeg ikke rekne. Ja, ja. Men kommunikasjon, kommunikasjon og kommunikasjon, det er viktig, og det var kanskje den fleste tabber seg ut hvis det tabber og sånne ting. Og jeg tenkte at dere skulle få lov til å se gjennom loggen, og så kom det en sånn tilbakemelding til meg. Da er dere vanlige innbyggere i Kristiansund kommune, som får se loggen, hva gærenskap vi holder på med. Og så kom det med en sånn liten, rask tilbakemelding fra hver gruppe, om er det sånn vi vil ha det. Så da deler jeg ut det ene. Og det er da gjennomført i simmen. Han er usminket. Det er 25 eksemplarer igjen, altså. Ja.